Dette var brann. Det kom til ham som en åpenbaring under Michelangelos kuppel i Peterskirken, fortalte Ibsen selv. Det ble et dramatisk oppgjør med den norske holdning til nesten alle ting i livet. Brann er som kong Lear av Shakespeare, ensom, lidende, intolerant i forhold til seg selv og til sine omgivelser. Og han fremsetter det absolutte krav. Brann er meg selv. I mine beste øyeblikk, sa Ibsen. Husk at jeg er streng i kravet. Fordrer intet eller alt. Hvis på veien fra du falt, var ditt liv som slengt i havet. Ingen prutningsmann i nøden, ingen eftergift i brøden. Strekker ikke livet til, må du villig gå i døden. Jeg taler deg som kirkens prest. Knapt vet jeg om jeg er en kristen, men visst jeg vet jeg er en mann, og visst jeg vet jeg kjenner bristen der margestjal hele dette land. Ja, det er tidens syke slekt som trenger til å vorde lekt. De vil kun lefle, leke, le, vil tro så smått, men ikke se. Vil lesse hele vektens ved på en som han har sagt gjer kom og tok den store straffedom. Han lot for gjer, sier tornekranse, så derfor har de lov å danse. Ja, dans, men hvor de danser hen, det blir en annen sak, min venn. La gå at du er gledens trell, men vær det da fra kveld til kveld. Vær ikke ett i dag, i går, og noe annet om et år. Det som du er, vær fullt og helt, og ikke stykkevis og delt. Gå blott omkring i dette land og hør deg for oss alle mann, og du vil se. En hver har lært seg til å være litt av hvert. Han er en brøk i stort og smått. En brøk i ondt, en brøk i godt. Men verst det er hver brøkens del slår hele brøkens rest ihjel. De skiller liv fra tro og lære, for ingen gjelder det å være. I trenger til for slik å slingre en Gud som ser gjennom fingre, men denne Gud er ikke min. Min er en storm, hvor din er vind. Ubøyelig, hvor din er døv. All kjærlig der, hvor din er sløv. Hva skal strykes ut i stillhet? Hva skal jevnes ut med mildhet? Når begynner ansvarsvekten av ens arvelodd fra slekten? Hvilken tingdag, hvilken dommer når det store oppgjør kommer, tas da for godt det svar? Gjelden skriver seg fra far. Svimmeldype nattegåde, ingen makter deg å råde. Men på avgrunnsbredden danser svermen uten sinn og sanser. Tiden står i uværs kofte. Maner med en livsdåds krav, krever svunget stål for stav. Krever skjeden tom ved hofte. Frender ser i strid jeg drage, brødre ser jeg sitte spake. Da er slekten vår den stygg. Pusslingflokken, travl og trygg, glor med det vergens griske øyne efter gullets blanke løgne. Rømt er lysets siste tolk. Slekten vorden er et folk som har glemt at viljens plikter ender ei hvor evnen svikter. Er det bildet glemt og tapt hvor i mannens sjel ble skapt? Aldri, aldri blir du lik ham. De kjød er du skapt.
Gjør hans gjerning eller svik ham like fullt er du fortapt. Ja, vær slektens sønn til døde dømmes må for slektens brøde. Sjel, vær trofast til det siste. Seierens seier er alt å miste. Tapets alt, din vinning skapte. Evig eies kun det tapte. Ja, Bjørnson kunne ikke utstå brann. Han skriver til sin venn, den danske kritiker Clemens Pettersen i København. Jeg skal si deg min mening om brann. Den er inte dikt, og Ibsen er ingen dikter. Har han vært det så visst som han har gode anlegg for å bli det, så er de tilintet gjort i tvil og spissfindigheter. Ja, boken har i den grad kjedet meg at jeg ikke engang har klart å lese den ut. Men brann gjorde furore, både hos publikum og hos kritikerne, både negativt og positivt. Og Hegel måtte trykke nye opplag, og Ibsen kom på lykkens tind. Denne nye salighetsfølelse, den ga seg synlige utslag, mens han gikk der nede i rom og ventet på at brann skulle bli trykket og godtatt og komme ut, så gikk han der da med ustelt skjegg, utslitte sko, med huller i den eneste grønnskimrede frakken han hadde. Men nu efterpå så man han plutselig elegant, antrukket, barbert og frisert. Det foreligger også en fortegnelse fra hans hånd over hva han måtte kjøpe. Det var 8 skjorter, 8 par strømper, en diplomatfrakk, et par sorte benklær og et par støvler. Og sønnen Sigurd forteller da hvor overveldet hans mor og far ble da pengene innløp fra København for brann. 250 spesidaler, altså 1000 kroner. De visste ikke hvordan man skulle behandle så store summer. Imidlertid, i en så løftet stemning, aktet ikke Henrik Ibsen å hvile på sine laurbær. Han skriver i et brev fra Rom at nu skal jeg snart til å skrive for alvor. Jeg går og tar ryggtak med stoffet. Og snart skal jeg ha bestet under meg, og da glir resten av seg selv.